I Magical Tool AI har du en lesson plan generator. Har du noen gang opplevd at du skal undervise et tema, og så har du ingen idé om hva du skal undervise om? Kanskje dette kan hjelpe deg. Vi går inn I lesson plan generator, og så må vi definere hvilket alderstrinn vi ønsker å få et undervisningsopplegg til. Jeg velger 7. klasse. Jeg velger at den skal snakke om fotosyntesen. Jeg har muligheten til å legge inn en preferanse om at dette har elevene mine lært om tidligere, og jeg kan også koble det opp mot læreplanverk. Men vi prøvde med grep, og det tror jeg han ikke skjønte noen ting av. La oss prøve. Jeg trykker på generer. Jeg får et undervisningsopplegg på engelsk. Jeg har muligheten til å oversette det til norsk. Da har vi fått den oversatt, og hva tenker du om resultatet, Eva? Jeg tenker jo litt grann at dette her jo veldig generisk inngang til tema. Det helt greit, litt sånn med målet, hva elevene skal kunne, og noen viktige punkter og sånn, som kan være greit å ha med seg. Men likevel så det her litt sånn, her kan du bruke en presentasjon for å formidle faginnholdet, for eksempel. Greit. Jeg tenker jo det her at dette noe som enhver lærer egentlig burde ha litt sånn I ryggmargen likevel. Og det krever at du har fagkunnskap når du skal jobbe med det. Så personlig så ville jeg fortsatt holdt en knapp på ChatGPT 4.0 til å analysere kompetansemålet, fordi at her kobler den det også opp imot de amerikanske standardene, som I seg selv ikke så gærent, men for meg så blir det litt... Ja, litt skraping I overflaten bare, uten at det egentlig gir så mye hjelp. Men hvis vi ikke har tilgang til ChatGPT 4.0, så tenker jeg at den jo en ideskaper for en lærer som skal undervise et tema den vanligvis ikke underviser. Ja, men fortsatt så må du kunne avgjøre om det de viktige og riktige tingene. Og det for så vidt nok så greit I sånne prosesser som det her, når man skal gå gjennom fotosyntese. Men det gir deg fortsatt ikke noe hjelp til hvordan skal jeg få fram dette faginnholdet. Men det kan gi noen ideer til, ja, først må du gjøre sånn, så må du gjøre sånn, så må du gjøre sånn I undervisningen, men som sagt, jeg synes ikke den gir spesielt mye hjelp.